Ja, da vi her i Vassfjellet, klar for årets første elvesøkt. Det går rykter om at det 7x7 minutter, så det gjør det bare å bite tennene sammen og gjøre seg klart og ta i litt. Det plenty av motbakka oppover, så 7x7 minutter mot sengeren på Vassfjellet, det blir ikke noe problem. Det fint høstvær, begynner å bli litt kaldere lufta, og som du ser, jakken på. Så vi klar for å kjøre på til vinteren. Hva som gjør Vassfjellet til en berykta, kanskje Norges mest berykta elgufsbakke, Johan? Nei, du har jo sammenhengende stigning da, i 8 kilometer fra botten. Så det finner ikke så mange plasser ellers her i Trondheim. Og det er fine platter innimellom der du kan springe litt av og få løst opp litt, så det ikke hufsing hele veien. Og det en veldig fin bakke å trene. Lykke til!